Synes du dagens skole med høyt utdannede og kompetente lærere har et potensial for å lage mye bedre undervisning og læringsaktiviteter enn det som gjøres i dag? Bare mulighetene blir lagt til rette for dette? Synes du det er for lite nytenkning? For lite variasjon i læringsaktivitetene? For lite tilpassing til den enkelte elev? At vi tar for lite utgangspunkt i elevenes hverdag med bruk av IKT og sosiale medier? Eller i det hele tatt at det er for lite bruk av IKT i læringsaktivitetene? Eller kanskje du bruker mye av disse tingene allerede? At du er flink til å ta utgangspunkt i elevenes egenart, bruken av IKT, og at du bare vil bli mye bedre på disse tingene. Du vil få ideer fra andre, både medstudenter på dette kurset her, og hva som rører seg internasjonalt. Ja, hei forresten. Navnet mitt det er Geir Mariby, og jeg jobber ved Høgskolen i Sør-Trøndelag, og jeg er en av lærerne i dette faget IKT i læring. Velkommen nå til den første leksjonen i dette faget. Her skal vi introdusere deg til en del problemstillinger rundt dette med læring og undervisning og skoleverket generelt. Fordi disse tingene som vi tar opp her, og som jeg nevnte innledningsvis, det er ting som rører seg også internasjonalt. Det er nok en del som er frustrert og kanskje litt kritisk til det som foregår i dagens skole. At dagens skole henger litt grann tilbake i den gamle, holdt jeg på å si, industrisamfunnet, og ikke ser fremover. Så denne leksjonen skal også gjøre deg litt grann bevisst på hva som rører seg, og at du ikke er alene om å ha slike tanker. At det er faktisk ganske mange rundt i verden som har akkurat de samme tankene som du har rundt dette her med skolen, og ikke minst hvilke muligheter IKT i læringsaktivitetene gir oss. Spesielt vil vi trekke fram en Sir Ken Robinson, en engelskmann som har bosatt seg i USA, og som er representert med flere videoer i dette lærestoffet her, fra TED Talks. Disse videoene er både morsomme og tankevekkende, så kos deg med dem. I tillegg så har vi en del andre videoer, både fra norske forhold, og vi har fra Khan Academy. Når du har vært gjennom alt dette lærestoffet her, så skal det avsluttes med en quiz, hvor vi vil prøve deg litt på de tingene du har vært gjennom. Litt for å se hva du har fått med deg, men også som en liten sjekk på at du faktisk har vært gjennom alt lærestoffet. Så det er arbeidskravet, og den må være bestått. Avslutningsvis så vil vi gjerne at du svarer på en del evalueringsspørsmål, der vi vil vite hvordan du har likt denne leksjonen, hvordan du har likt lærestoffet, hvordan du har likt opplegg og så videre. Og vi oppfordrer deg også til å komme med innspill på ideer på ting som kan gjøre bedre. Men også, selvsagt, hvis det var ting du likte godt, skriv gjerne litt om det. Så lykke til, kos deg med denne første leksjonen.